memories are haunting me way back from the past. Yes, I do admit it, finally, at last. I'm not really proud of what I did, I'm telling you, but I did it all, that's true. Går det greit da, Larsen? Ja, det gjør det. Er det varmt? Ja, vi ikke hjemme nå. Nei, vi løper igjen. Ca. 35 000 innbyggere, 5 universitet, og mest berømte er den katolske, som i kommunisttiden var Østeuropas eneste i sitt slag. Lublin er over 1000 år gammelt og hadde sin storhetstid på 1500-tallet. I 1944 hadde regjeringen sete i byen, ettersom Lublin var den første byen som ble befridd fra de tyske styrkene. Den gamle bydelen er komplett og romantisk, men også sterkt forsømt. Lublin, og vi er på klubbtur. Vi fikk lov å være med. Ja, her har vi en nordmann. Ja, i utlandet. Ja, er det deg, Larsen? Er du på tur? Ja. They love each other every day and night. Summer. Inngangen til Brama Krakowska er rester av den gamle festningen. Markedsplassen
er omgitt av hus fra 1600-tallet, og midt på torget står det gamle rådhuset, som I dag en rettsbygning. Ja, hvor vi nå? Nå vi I gamle byen I Lublin. Her har vi rettslokalet. Vi finne litt, kanskje litt skygge. Finne skyggeplassen selv. Har du fått en ny sykkel, Samir? Ja, det sykkelen min. Du kan leie. Det sykkelen din? Ja, jeg har prøvd den. Du har prøvd den, ja? Ja. Og det gikk bra? Ja, veldig bra. Du ser det der skitt I dag. Den dekka skitt. Det var en tynt dekke, da. Ja. Ja. Det den jødiske restauranten med god mat og... Men det ikke åpent enda. De åpnet ikke før 12. Ok, så når skal vi spise der da? Klokka 7, men de reserverte ikke bord på utsida. Ok. Bare inne. Har du bestilt da? Ja, ikke inne, nei. Ok. Vi bare kommer hit ved klokka 7. Vi gjør det. Ja. Det søndagens første øl. Den skal smake godt I varmen. Skål! Bare kaffe fra sjøen. På vannmålet, eller? Nei! Ta en slutt av den, den god. Slottet fra 1200 til 1300-tallet den største serverdighet I Lublin. Den ble restaurert I 1954. Både under den tyske okkupasjonen og I den stalinske perioden fram til 1956 fungerte slottet som fengsel. Vi har min guide, det gutti. Ja, du kan klare meg, ja. Kjempegod. Vi lurte på om vi kunne få et intervju her. Ikke hvis det det må være ingen som TV Telemark, de får bare forandre på andre plasser. Så du vil bare snakke med TV Telemark? Sannsynligvis. Well, I've been to New York and LA, and Nashville's just the same. Ja, du sitter og nyter utsikten, Samir. Ja, det fint. Det topp, vær, jorda, vind. Lublin hadde fram til 2. verdenskrig en stor jødisk befolkning, men bare få spor bevart. Perland. Ja.
Jeg synes ikke du liten da? Nei, jeg bestiller ikke det. På tvers da, vet du. Ikke sant, vet du? Ikke sant? Ja. Så ender du sånn. Hvordan var det godt? Du får en dusk. Det blir bare en ting din etterpå. Det sånn bra. Konsentrasjonsleiren Majdanek i den sørlige delen av Lublin omkom ca. 400 000 mennesker. En rekke brakker er bevart til utstilling. Har det noe du skulle snakke deg? Nei, ja, ikke. Vi er glad i hverandre. Ja, er det det? Og det, nok er nok. Ja. Vi snakker om jobb. Ja. Ja. Og dere gjør det, ja? Ja. Vi skal få være med neste år også, Oppi. Vil du være med vår skjønse? Jeg sier det, foreløpig går det veldig bra. Hvorfor køen er. Det er byens beste is. Byens beste is? Ja. Det var den beste isen som var. Derfor var det kø. Og da er det kø. Enda en gang, ja. Du rekker ikke å tyne, for du får ikke det. Skål da!